hei, og så brun, guri meg, det skjer noe når du begynner å nære sminken, og så får du skikkelig gule tenner da. Det må du også bare huske på at ja, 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 det er bra å ha gule tenner, det betyr bare at du har sterke malje. Ja, det gjør jo det. Så det er mindre høl i tenner. Det vil like å tro det. Jeg hadde så mye høl da, at hver gang jeg var til tannlegen, da jeg var en liten gutt i melketenneren, så hadde jeg et nytt hull hver gang. Så jeg hatet tannlegen. Da var det ikke noe bedøvelse eller noen ting, da de syntes jeg var skikkelig pysa, så syntes det var vondt å få det. Tært sånn, en, to, og så grova jeg bare ned i tennene for hver gang da. Og så lærte jeg av Karianne ender jo at du skal ikke sminke over halsen, for at når du skal gjøre drankshow da, så er det mye hurtigskift og sånn, så da søler du så mye sminke på kostymene dine, hvis at du tar og sminker deg inn i, så da blir det liksom bare akkurat ansiktet sånn. Ja. Han er faen meg genial, han er søren av den beste dragartisten i hele verden. Den var så kutt. Karianne ender jo, han var med i Great Garlic Girls og sånn, og så jobber han med samme grill i lille jordet. Erik-mutterne har noen legendariske tolkninger av Lindfors og Enda en Telling og sånn. Han er søren av, han driver jo sånn maskør og kostymedesigner og sånt på forskjellige show i Norgesland og Sverige, tror jeg. Og, ja, han er dritgod i hvert fall. Så det var noe om den, bare rundkanten så, ikke noe mer enn det. Og så, prøv. Nå gleder jeg meg til å se resultatet, altså. Det er litt crazy da, men det skal være litt artig også. Ja, det var dritt. Lack no business. Ja, hva faen? Lack no business. Få til det her. Han no. Ja, det er skjønt. Det er skjønt. Det er bare husk. Fotoskyttet. Nice, I met these two guys, Fred Ebb and John Cameron. And it changed my life. You see, they had just written a show called Flora. And that happened to be my first Broadway show. Oh, I loved the songs that they wrote for me. Yeah, I really loved them. So, they'd written a lot of songs for me over the past 40 years. And that's a wonderful thing to be able to say. They've written them especially for me. Oh!